Unexpected turbulence. On board of these aircraft, we have three lavatories, one in the front of the cabin and two in the rear of the cabin. Smoking is prohibited, and all our lavatories are equipped with smoke detectors. Thank you. Ja. Hei alle sammen. Hei hei. Og hjertelig velkommen til denne flygningen, som skal ta oss til Afghanistan. Takk. Vi flyr nå I en høyde av ca. 28 000 fot over Finland. Vi har vært innom og plukket opp noen høyst tvilsomme finske soldater. Morten sitter I andre siden av gangen her. Ja, jeg har fått seg en ny pojkven. Er det mer å si da? Det mer å si. Jeg vet ikke hva jeg skal si her også. Sulten, tror jeg. Jeg så jævlig sulten. Vi har ikke fått mat. Vi har reist helt til Finland uten mat. Vi var helt tilbake til 45, vet du, for å oppleve noe sånt. Nå har de trua om at vi skal få mat, men sikkert sushi. Det liker vi kjempegodt. Tran. Ja. Fast form. Ja. Trivelig tvang. Det pizza, tror jeg. Pizza. Pizza. Grandios. Ja. Der du igjen. Nå er Frode på sitt gladeste mat. Det helt fantastisk. 2009. At det går an å få mat. Jeg er stum. Helt stum. De kaller meg koseposen. Hva kalte du det, sa du? Jeg en kosepose. Kosepose? Ja. Så da må jeg ha mat for å holde formen. Man blir ikke kosepose til ingenting. Få se. Det bedre enn sex, vet du. Stikk. Salat. Her Lequin de Fruits. Bolle. Så? Au! Meat. What is this? Lakserolje. Avføringsmiddel. Nå du fornøyd fra deg. Jeg blir jo. Nå det julekveld og juttersatten og en gang til. En gang til hva? Ja, det en gang til. Julenatten en gang til. Og nyttersatten for forskud egentlig. Ja, nå jeg har matro. Ja, det så godt ut. Hjertelig velkommen til religionstimen. Dette frivillig tvangrapport nummer 5. Minst. Minst. Gjett hvor vi Helt riktig. Vi på flyet. Har vi lang tid igjen? Ja, kjempelang tid. Har vi mellomlandet I Tyrkia enda? Nei, ikke det. Det lengre fra Tyrkia til Afghanistan enn fra Gardermoen til Afghanistan? Ja, det det. Selger de snacks på flyet? Nei.
det gjør det ikke. Var det nok mat til middagen? Nei, det var det ikke. Jeg flyver til det fine. Nei, det altså. Ja, det stemmer. Kan ikke fortelle deg noen fans og hva som akkurat skjedde? Jeg vet ikke akkurat hva som skjedde, men du ser det. Jeg hadde en ulykke. Og det som så fint med når du søler kaffe. Kaffen her, da. Det kommer til å se som piss. Det gjør det. Jeg har akkurat betalt. Jeg har kjøpt to sjokolader, en bitteliten potteglepose, en og to cola zero, og betalt 15 euro for det. Det synes jeg, det fornøyd med det. Jeg har støttet en fattig mann I kirke. Mer å si her, vi gleder oss til å komme fram til Afghanistan, og så gleder vi oss til å komme inn på fly og spise snacks og spille med vriotter, for det har vi gjort litt da. Altså, men, ja. Det gøy, altså. Det gøy, vi koser oss fælt. Ja, og vi har fått hjem. Det kan vi nevne, det 30. desember. Klokka sånn lokalt I 11. Litt over 10, ja. Over 10, og det altså 15 varmegrader ute. Ja. Sola skinner og... Der skinner den. Ja. Morten blir jo glad og... Kanskje ikke så rart det ikke funker, Frode! Morten forteller meg akkurat at han ser ingenting I skjermen når han filmer på grunn av sola. Nei. Men, IQ'en ikke noe gære med, i hvert fall. Det helt sikkert. Ja, nei, så det som planen nå, at nå skal vi være her og slappe av hele dag, og spise god mat, ikke gjøre noen ting, røyke selvfølgelig, og så skal vi teste anlegg og sånn I morgen, først til konserten I morgen, I den leiren her da. Dette da den norske leiren, Camp Nidaros, som ligger I Sharm el-Sheikh. Også kalt dette Ansar An-Islam, ja. Yusuf Islam. Vi fører oss nordlund over deg overfor velferdsoffiseren som viser oss rundt her. Og det går veldig fint hele tiden. Vi greier å holde stilen ganske bra til å være to harde gutter, tre harde gutter fra omheng. Og så avslutter vi da hele runden med at velferdsoffiseren sier til oss, du, dusjene rett innenfor doene. Og da sier Morten, ja, jeg skjønte det var noe, skjønner du. Det var så jævlig svært, jeg dreit I dusjen da. Og da var det jo langt. Velferdsoffiseren blir ut på klemt og sier «Jeg tror vi skal få noen hyggelige dager, jeg gutter». Barn. Jeg har akkurat løftet Morten opp I bilen, så jeg litt sliten. Ja, det ser jo sliten ut. Da på vei til markedet. Det som har stjernsenespillet. Har hatt innbrudd. Et spartansk innreddet bil, vil jeg si. Klokka går riktig, ja. Det ikke sånn. Thank you.
markedet. I Masa eller Sharif. Fint. Det er godt. Se rundt her, det er jo... Det er som Ikea på en god lørdag. Ja, det er det. På bitchen var en av de som ordner vannpiper, og han skal med det, vet jeg ikke. Han røyker ikke, han snuser ikke. Men vannpip. Det skal han ha. Er det en kjøp, eller? Nei. Er det en kjøp? Skal se. Du liker å tenke litt, du. Ja, den tenker. For kamera, andre dag. I'm a famous movie star in my country. Det mye fint, Frode. Nei, kan ikke si det, altså. Det litt rar han som gjorde det, da. Ja, koselig. Synes jeg? Ja. Du liker det litt sånn, da. Koselig. Jeg får jo aldri tatt meg pistolen ut på byen, for jeg har jo ikke noen slire. Nei, det klart. Hvordan skal jeg få skutt noen, da? Evig problem. Alle problemer vi har her i verden. Det ganske mye modell å velge, så det er for tiden rundt omkring her også da. Se her, borte. Se her, vet du. Nå snakker vi. Se her. Det er også der man tapet her igjen. Sånn, ikke? Det er det. Så ekte ut da. Den gjorde seg, Frode. Nå så du... Det ser farlig ut. Farlig. Hva kan du ha? Hvor er du? Er du fine? Hør, jeg er fine. Thank you. Thank you. Det er flott. Wait a minute. Yes. I'll wait a minute. Føler jeg meg bra. Nå snakker vi, vet du. Yes. Yes. Er det fylleantrekk for i kveld, eller? Du kan gå i antrekk når du ønsker det. Så er det fint hos meg. Du er litt som cowboy nå, eller? En slags cowboy. Da snur jeg fra det. Der, ja. Hvis blikk kunne sove, den.
Hei. Velkommen til Frivillig Tvangs blogg, eller hva man skal si. Videodagbok, noe sånt. Det nå det nyttårsaften. Klokka kvart over 12 på morgenkvisten, eller hva man kan si. Det ganske varmt. Det cirka, skal vi si, 15 grader. Sol, ikke en eneste sky på himmelen. Litt smog i horisonten. Frode og Morten ikke våkne. Lunsj klokka 12. Og klokka da kvart over 12, så jeg har gått glipp av lunsj. Han var frem til 12, altså. Så vi kan gå prøve å vekke Frode og Morten. Det blir gøy. Jeg tror vi gjør det. Kan vi se. Vi kan ta en kikker rundt her først. Her ble det sett i går også. Det telt. Og telt, og telt, og telt. Masse telt. Vi bor da i D6. Det er bare fint. Vi går inn her. Det blir sikkert litt mørkt, men det går bra. Mye sånn rundt mageregionen. Ja. Det er ikke småtteri. Så heldig, her koser jeg da. Klokka kvart over 12, cirka. Lokal tid, kvart over 12. Så er det veldig mye tidligere, sant? Ja, veldig mye tidligere. Nå har vi sovet sånn cirka 17 timer, da. Ja, jeg la meg klokka 4. Gjør du det? Sovnet jeg klokka 4. Ja, det er faen. Du ser inn her nå, det rister det fælt. Ja da, så at vi har gått glipp av lunsjen da. Og frokosten. Pizza. Det blir vel pizza til frokost. Pizza godt. Så har Frode innredet smakelig. Det fint. Fylt opp her med snus. Og hjelm. Ja. Ja, Frode sover uten bukse på. Tror ikke vi skal kikke videre under... Nei, det... Nå går det. Nei, nok. Å, fy faen, det er mulig. Hallo? Hallo. Å, koser vi oss. Ordentlig, ja. Å, fy faen. Nei, går du hjem, da. Jeg rakk å spise frokost, altså. Gjorde du det? Ja, jeg våkna klokka 5. I helvete. Det var det siste jeg hørte til å få meg, var klokka 5. Var du som drev røsket i alle glidelåsene her, altså? Fikk faen ikke så, jeg synes det var så kaldt. Det her, disse har kniv, vet du. Det har ikke jeg fått. Jeg spiste til frokost. Var det deilig frokost? Jeg satt ned på den der bilen over, for da var det jo varme. I datarommet, så satt jeg ut til 7 og spiste frokost, og så gikk jeg la meg. Igjen. Jeg har en voksen ansvarsfull person. Men han er nærmere 50, så det er ok. Det er ikke bare 21.
Morten hadde holdt på morsomist, så det klart at... Faen, hva passer dere, ass? Han våkner klokka fem, og så er det liksom middagsdur, klokka åtte da, vet du. Det vi har her, vi har afghanske arbeidere som jobber trygt og sikret oppå taket. Han jeg så i går hadde sykkelhjelm, så det er jo noe da. Da avslutter vi for denne gang. Ha det! Der er kirka. Åsmund skal dit og be aftenbønn etterpå. Det vi egentlig gjør da, alt det her, og så han der, Anders, som er vår velferdsoffiser. Han skal alltid ha oss med på ting. Ja, han skal liksom, ja. Nå skal de spise, nå skal vi få hjelp, nå skal vi gå på do. Nei da, så at det er hardt å være... Viseman. Kutter i stjerne, som dere gjør. Jeg er vokalisten. Fokusere på meg. Ja, vi gjør det. Oi, nå var malaria. Å, fy. Der kom det to malaria i flyvene. Rett opp til meg, ja. Jeg som ikke har fått på tabletter en gang. Har du fått det, Morten? Hva da? Malaria-greier? Anti-malaria-tabletter. Nei. Det fikk jeg ganske godt arm ut, ja. Du gjør det greit? Nei, jeg gjør det. Du vet hvor mye det koster, eller? Nei. Du får et brett, det koster 1000 kroner. Kødder du, eller? Nei. Da tar jeg en malaria, altså. Vet du hvor mange du skal ha brett, du skal ha det? Nei. Fem. Ja. Fem lapper? Ja. Da tar jeg hele malariaen, ja. Ja. Ikke så farlig. Nei. Hvis treen som Olan kunne overleve det, så skal det virkelig være det. Ja. Men nå kommer han. Nå kommer han ut og kjører. Blum, blum, blum. Det er spennende tider i Afghanistan. Mye som skjer. Jeg er litt redd igjen. Jeg kjenner at jeg kjenner dødsangsten. Ja. Jeg tror faktisk vi er tryggere her enn vi noen gang har vært. Mye tryggere her enn å være på byen i Hønefoss. Der har vi det på tape. Ja, det er det. Ja, det er det. Ja, det er det. Ja, det er det. Dette er Frode sin idé om en jagerflyver. Når jeg ser en DAF-buss, så tenker jeg, det er en Ferrari. Ja, ja, Frode. Og du har vært i militær før, altså. Ja, i flypå. Ja, ja, ja. Vi ser at det er snø oppe her, altså. Det er jo faktisk vinteren. Så på fjellet er det snø. Kaldt. Hør sammen. Hei, hei alle sammen! Hei, hei! Da har vi hatt utrørende. Låter veldig fint. Ja, kjempefint lyd. Det trenger bare noen ordentlige musikere her, så hvis det er noen som har vært med oss, er det bare... Nå sitter vi i sola og venter på middag, klokka fem på nyttårsaften, strålende sol, sikkert 40 varmegrader. Minst. Minst. Morten svetter, men det er mest fordi han har rigget PA. Og fordi han har nesten 60 år. Ja, hva gjorde han? Han? Jeg spilte gitar og ventet på om den skulle bli ferdig. Jeg synes det tok ille lang tid, altså. Du blir gammel, vet du. Nå har vi bestilt NATO-rekrutskole til Morten. Ikke for at vi skal ut i tjeneste, men for at vi skal liksom få futten tilbake, da. Få tilbake livsklisten. Han er jo treng, som du vet. Den er døden. Ja, så nå skal vi bare ete, og så skal Morten ha ettermiddagsvilen sin. Hvil i middag, som det heter der Morten kom fra. Ja. Det blir bra. Hvordan er det å spille uten klang? Er det fint, eller? Ja, det er ikke klang, da. Det er ikke klang. Det har vi gjort før. Jeg tror sånn at vi spiller jo bare, vi hører jo ikke på. Nei. Vi står i helt andre tanker. Kanskje like rett. Jeg rigger da folk opp klar for middag, parker utenfor. Vi kan jo vise dem en tysk ambulanse, nå ser jeg sånn ut. Da ser vi på siden der, så er det åtte dører. Det er en tysk luftambulanse, faktisk.
Deutsche Luftambulanz. Det faktisk en ambulanse. Så har du 8 dører, det bare snytter de deg inn. Uten vindu, luft eller mat. Bare likevangen vil jeg kalle det. Er det like før sola går ned her? Det er galt. Er det galt? Er det galt? Halla. Ja, ja. Da er det lokalt i snart nyttår. Kvart på nyttår. De har truet oss med å skyte opp noen granater og greier. Så det burde jo bli tidens fyrverkeri da. Det burde det. Hvis du snur deg så ser du sånn rett lys der borte i firkant. Oppe der, der skal vi. Der skal vi stå. Bakover der skal det skyte ut granater og antiskyts. Bomber og granater. Bomber og granater. Ja, så vi gleder oss. Kanskje vi skal endelig få en fyrverkeri som vi virkelig... Rævgranat skal du sende opp. Det blir faen meg litt fyrverkeri. Mhm. Tror det skal bli bra. Vi blir stadig forsikret om det. Vi har akkurat spilt to set, pluss en quiz. Første setet var grisjedelig, men andre var gøy. Så, vi driver å få drit ut både Åsmund og Morten etter alle kunstens regler. Men de tar jo ikke på deg, så det er fint for meg å flasje etter fjuling i dag. Ja, er det mer å si? Din laden? Ingen utvikling i saken, han er borte. Borte og ikke. Jeg har leitet godt, altså. Vi har det. Hvis vi klipper her, så går vi opp på taket. Så ser vi på bomber og eksplosjoner. Se, nå skal jeg flytte meg selv telepatisk opp til taket. 1, 2, 3. Sånn! Er ikke jeg flink? Telepatisk og flytning. Da vi på taket. Det er litt dårlig lys her, men det ikke så nøye. Det ikke. Jo, men vi har Jørgen og alt. Der er det koselig på taket, vet du. Ja, visst. Det er bra. Jeg kan ikke noe det, vet du. Det er helt greit. Nå smelter det snart. Det er gøy. Tål? Ja. God morgen, folkens. Nå er klokka 7 deres tid, og litt over 10 våres tid. Det er dagen etter nyttårsaften, eller den er også populært kalt første nyttårsdag. Ja, første dagen i 2010. Åsmund og jeg sitter her og er så blie, fordi at det skulle være en såkalt late start i dag, sånn at frokosten ble utsatt til 10. Og lunsjen ble slått sammen med frokosten, sånn at det ble da en såkalt brunch. Det er en god plan. Bare det er dumt at noen glemte å informere kjøkkenet om at det skulle være det i dag. Så vi venter nå på lunsj med 11:30, kunne sovet en god time lenger. Halvannen time. Halvannen time lenger. Så nå har vi spist Snickers. Og drikket juice. Så skal vi da spise lunsj. 11:30, og så skal vi ombord i Fokkeren. Fokker 50. I do the Fokker 50. Til Marmane, der vi skal spille kveldens konsert, og overnatt skal vi gjøre det her til i morgen. Så det blir bra. Ja, ha det. Sand. Ja, da er vi på vei til Meymane. Oppe i Fokker 50 her.
Fucker 50, yes. Du spurte om det greit om vi filmer oppe her, men vi satt som at det det. Frode? Morten? Er det gøy å fly, Morten? Hæ? Er det gøy å fly? Ja, veldig gøy. Har du noe du vil melde, eller? Jeg litt lei av å se helt bakhudet på disse gutta her, men jeg sitter alltid på meg selv. Altid på meg selv. Sånn er det. Ja, bare til å være rookie. Nei, jeg tar to. Dette ser ut som en perfekt golfbane. Litt dumt når du skyter ballen litt for langt. Jeg må sikkert gå 18-0 på denne veien. Så det er mye daler og fjell. Precis. Ja. Frode er mektig interessert i god geografi. Ser du øya? Ja. Det virker bare liksom litt sånn grønn. Vi har en samme malkortproblem. Hva mer trenger vi? Hva mer trenger vi da? Hva mer trenger vi da? Frode drømmer om meg. Han drømmer om folk. Ja, det må jeg fortelle. Jeg drømte om Åsmund i natt. Jeg drømte at... Det snur vi tilbake, ja. Jeg lå i natt og så min dypeste, skjønneste søvn. Så drømte jeg at vi var ombord på en buss. Ikke en fakult, men en buss. Og så drømte jeg at Åsmund skulle kødde med meg og gi meg en ironisk klem. Men så ble klemmen god. Så vi tåler ikke bare ut kvinnefolk i to dager. Så da har vi lagt Morten imellom oss, så de ligger ikke vekk, så da bare får søvngjengen. Det er like greit. We'll be right back.
Hei, hei alle sammen. Det nå, hvilken dag det? Lørdag? Lørdag? Innmari tidlig. Innmari tidlig. Morten våkna da 4:30. Varmålet så på 30 grader. Og begynte å runke da, selvfølgelig. Og hele konteineren rista jo her. Og vi våkna alle sammen da, når det gikk for Morten. Ja, godt han hadde det fint. Vi nå i Marmane, som leieren til den norske Telemarksbataljonen sin skarpskyttertropp her nede. De var ute på skarpt oppdrag i går, eller forrige dagen, og brukte 7000 skudd. Det da et årsbudsjett av ammunisjon. Og vi fikk en heftig omvisning av en av skarpskytterne som fortalte om trefninger og ta ut fienden og annet skutt hvertfall, og flere folk i går til det. Jeg tar ut fienden hele tiden, hvis du skjønner hva jeg mener. Så det var gøy. Det kult å være sånn nærme der det faktisk skjer noe. Nå klokka snart 7, vi skal møte opp og pakke utstyr på bil, og så skal vi pakke utstyr i fly, og så skal vi slå flyfucker 50 tilbake til Mazar-e-Sharif. Der skal vi ha fridag på soltaket. Det blir bra! Det blir bra! Ha det! Oppmøte 7:15, laste inn i bilen 7:50, reise til flyplassen 7:30, flyet går 8:00. Jeg plukket nå, Anders. Jeg 7:55, så flyet kommer om 5 minutter. Men jeg plukket egentlig? 9:30. Ja. Vi ikke trøtte. Nei, jeg ikke. Hvis sitere Churchill, we are not abused. Jeg gjør det. Åsmo er det da. Jeg gjør det. Åsmo har til og med finnet ut at han spiller aldri feil. Ja. Vi vil jo også snakke om hvor vanlig det er, for det er jo der CD-skala. Det er klart. Da. Hva heter de? Hva heter de? CDH. CDHGAHC. Han bomma, vet du. Ja, han spiller et hjerte. Ja. Skala, gutta. Har du hjerteinfarkt, eller? Ja. Han var koselig, altså. Det ikke sant det de sier om der du er, i grunn av spørsmål. Fantastisk. Og da, at jeg er så utrolig pent, selv om jeg kan holde min trekt, mener jeg det, altså. Takk for det, Osman. Barfeit og 40. Ja.
hardt liv her I Masar E. Sharif. Nå hva klokka, Frode? 14.30. Det I hvert fall 20 grader her. Og jeg og Frode, Frode borti der. Se det, der har du den, vet du. Vi jobber hardt. Vi må forberede oss til neste gig. Viktig å hvile før konserten. Ja, det det. Altså, du får hvile her I to dør. Har det. Kjenner det begynner å bli bra. Ja. Det hardt. I'm not ready to back down. You're not ready to bend over. Hæ? You're not ready to bend over. Hva sa du? You're not ready to bend over. Nei, det faen meg så sikkert. Du begynner å hjelpe. Ja. Vi filmer litt rundt her. Det veldig fint sånn ute. Se, her kan vi sitte og... Vi sitter ikke der, vi ligger liksom. Vi bare har overkropp. Det koselig. Det klart. Så, Morten ligger vel og sover, eller så han vel og prater med noen... soldater som han pleier å gjøre. Det lekkert. Det lekkert. Det veldig lekkert. Frode synger litt, for han vokalist. Og han synger. Det så fint, og Frode synger. Ta og kose oss. Borte her så noen soldater som driver og spiller... volleyball. Vi gjør ikke det da, for det vi liksom... Vi veldig trette nok, vi. Det her bare... Se på de fingrene her, da. Nei, det holder ikke. Neida, så sånn det. Holdt! Oh, nei! Her står vi da, vet du, vet ikke bedre. Midt på det høyeste punktet. Det ikke for et tak bort der, det jo... Jo, det det, vet du. Her står vi da, vet du. Solnedgang, og det vakkert. Det trollen, da. Det blir jo rett og slett det her som sitter. Nå, der tror jeg han, han skal vi sitte på med. Skuter. Ja, det blir fint. Så skjedde vi noe spennende til morgenen. Bombealarmen gikk da I leiren. Og alle I vårt telt spratt opp på uniform og løp da I sheltret, som et bombesikkert rom. Med tre besynderlige unntak. Morten satt I velferden på Facebook og syntes liksom ikke han kunne gå ifra. Åsmund gadd ikke å stå, for han tenkte han merket det vel hvis bombene kom. Jeg sov jeg. Jeg hørte ikke alarmen en gang. Det første jeg hørte var at velferdsoffiseren som ansvarer for oss kom inn I teltet og sier «Alt I år, gutter! Bare sov videre!» Og jeg tenkte det var en jævla idiotisk ting å si til tre mennesker som allerede ligger og sover. Så der vi da. Det grunnen en artig historie. Haha! Godt sovehjerte. Ja, det Frode, vet du. Hva skulle jeg? Jeg såpass feit da, at jeg legger meg ikke ut av senga med mindre det faktisk faller bomber. Eller damer I nærheten? Eller damer I nærheten? Nei. Å nei, vi snakker ikke om damer nå. Nei, vi snakker ikke om damer nå. Nei. Vi snakker om damer nå. Husyr vårt da, på denne bilen. Gunman på taket. Gunman som passer på gitaren til Åsmund. Det fint altså. Det tøft. Hva synes du om det, Frode? Jeg synes de passer bedre på utstyret enn på oss. Det vet jeg ikke helt om jeg liker. Han har fortalt oss at vi ikke vipper, vi pakker. Vi pakker. Du ser I hvert fall ut som litt av pakke. Ja. Jeg føler meg ganske sprek I den vesten her. Der det. Ser kanskje ikke så sprek. Nei. Ja. Nå vi live inne her fra... fra bilen. Hallo. Vil du si hallo? Hallo? Klar for tur? Vi klar for tur. Frode innmari klar for tur. Jeg ser den ikke engang. Det ikke stort å se. Så det går bra. Hei, Frode. Hei. Så vi koser oss. Det kort tur da. Det blir lengre I morgen. Ja.
Vi kunne kjørt på asfaltert vei, men nei da. Nei da. Ja, ja. Du sa det var jo egentlig raskeste veien. Raskeste veien, da må vi snu. Hva er det? Ja. Nok til å ta med oss. Hva skal du få høre? Ja, vi tar den når vi kommer til den. Ikke vi sand, da. Vi mobber den når vi kommer til... Ja, jeg må mobbe hele veien.
ser du meg. When we're hungry, love will keep us alive. Be quiet, it's just
She's not on the phone anymore, you can start singing. Thank you. You just helped us do a better show. Thank you.
More than words, what we can do. My name is Frode Elde, and fire. Her var hovedbasen mens vi her nede, og vi tenkte nå at vi skulle ta dere med på en liten rundtur, så dere får se hvordan det ser ut. Det siste dagen vår, da. Det siste dagen. Ja. Så nå det en konsert hos tyskerne igjen. Camp Nidaros en norsk leir inni en tysk leir, så det liksom... Det oss, og så det noen fylle tyskere, og så det Ingemannsland. Skal vi gå der, da? Går det bort her. Det er vakta, da. Det bygget vi kommer til her er da operasjonssentralen. Der ligger hele administrasjonen, all administrasjon. Og da sikkerhetssentralen som vi melder tilbake til når vi er ute i sitt område, for eksempel. Overvåke sikkerhetssituasjonen for soldatene her hele tiden. Er vi flinke til? Ja. Også her vi hadde brief når vi skulle ut på sivilgrunn, og der så er det også bilen. Det er flott. Det er flott. Kunne gått bortover der, men det gidder vi ikke. Vi aner ikke hva det er. Nei. Kommer vi da til forlengningene da, som er hvor alt personell sover. De er veldig morsomme navn, disse gatene her. Veldig morsomme. Her har vi for eksempel de fredløse sti. Her er drankerne sover. På venstre side bortover her har vi alle soltakene. Her kan man sitte og sole seg 90 grader. Oppå her da, vet du. Skal vi ta en tur opp her for å kikke? Koselig. Det er et behagelig sted å være. Så også, men det er solbrun og fin nå. Veldig. Som vanlig. Som vanlig. Det er jo fin utsikt over alle teltene. Og vakker natur og... I morgen så kommer det en ny logflight, som det heter. Det er det vi skal være med hjem. Og det betyr at en del mennesker som skal reise hjem i dag, og derfor så ser du litt norske flagg og... Høy vaskeaktivitet, altså. Feirer da, vet du. Hurra! Det er fint. Hurra. Går vi ned. La kamera gå, for at da får man liksom inntrykk. Det er nesten som å være, nesten som å være her. Ja, det blir... Vi skal selvfølgelig produsere denne videoen i 3D. Ja. Det kameraet her er jo... Ganske heftig kamera, for å si det sånn. Det er ikke noe tull, altså. Nei, nei. Da er vi snart fremme, vi må jo vise toalettene, da. Ja, det er litt toaletter. Vi må nesten ta et lite bilde av dusjen og litt sånn. Ikke lov å gå inn med sko der, men det tror jeg ikke. Jeg ser en klassisk afghansk fugl med hanekam, vet du om du får med den? Nå fløy den av gårde. Ja, det var fint det. Men det er altså terrorfugler da, ja. Med hanekam. Rett og slett. Da er vi snekkerveien. Snekkerveien, ja. Men det er flott. Flott, ja. Flott, flott, flott. Uff, det er flott. Åh.
skjønner, så har den interne band-humoren tatt overhånd på lenge siden. Det koselig. Overhovedet ikke noe gøy. Stor lassebil, veldig fint. Full av jord. Jord og stein. Dette er da sånne ting som de setter opp, jeg husker ikke hva de kalles, husker du det? Nei. Dette er, består da av gitter og stein som hentes fra steden, det stedet der hvor leiren bygges, og all masse som blir gravet opp, det blir brukt til barrikader. Så skiller gatene fra hverandre og beskytter oss mot skudd. Ja, mye skudd inne her. Det er sykest og mye. Her har vi kirken da, det har jo vært hver dag. Åsmund har morgenbønnen sin der. Ja. Nå kommer vi til toalettene. Her er fint. Dette er toaletter. Og dusj. Og dusj. Så kan vi vise dere en dorutine her da. Det blir fint. Her har vi da det viktigste dusjen er egentlig der. Det er female soldiers. Yes. Det er flott. Det er sexen foregår. Det er flott. Og her er det da deilig. Det er diaré-dassen. Den eneste dassen vi får lov av diaré på. Så hvis du sitter der inne og kjenner at, oi, dette er løst. Da må du løpe over hit. Ja, det er flott. Vi skal vise deg en dorutine. Vi er stenge på hygienen her, selvfølgelig. Det er mange folk. Er det ledig her, eller? Ja. Så da går man på do. Koselig inne her. Å, fy faen, nå på dit. Så tar man altså og går på do, setter man seg ned, gjør sitt fornødne, sånn, og så gjør man som følger. Man tar i papir, man spreier på papiret, dette er klor. Det er klor. Tørker man av kappen. Ikke den først, du skal først ta det her, skjønner du. Da skal du låse opp den tørkene der. Ja, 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 ja. Så tørker man, og man skal bruke så mye klor at det ligger en liten film på toppen. Ikke en film som du ser på TV. Nei. Nei. Og så skal man tørke av dørhåndtakene og knappen, og så kan man bruke albumen da når man går ut. Ja. Og som en kvittering på at rutinen er gjennomført, så skal det kastes ned i det der og bli liggende. Det er koselig. Så, når man er ferdig med det, så må man først vaske hendene med såpe i 15 sekunder. 15 sekunder? 1001, 1002, 1003, 1004, blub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 
tørke. Hopp inn i varmen. Desinfisere. Antibak. Antibak. Det eneste alkoholholdige med middelet her. Så antibak og Imodium, det en vanlig kombinasjon her. Det er godt. Det er godt. Ta med papiret ut. Og kaste det i dertil egnet container. Slik holder man seg frisk. Vi tar delt det bort, da. Ja. Her er da pizzashoppa og butikken. Vi kommer tilbake til det fremme. Vi skal først ta en tur innom vårt herlige felt. Her ser man et eksempel på vasking av forlegning før man reiser. Det imiterer sånn det. Dette er da luftekanalen, det er aircondition. Som rett og slett er teltduker med høler som luft å kjøre seg gjennom. Og spyles før man reiser. Det er skutt høl det her altså. Det er skutt med maskingevær. Så gjør det enkelt. Og dette er da Delta 6 som har vært vårt hjem. Lite 6, men mye hjem. Vi koser oss utenfor her, vet du. Spill priotter. Det er Frode spiller Brad Paisley-ballade når han er trist. For seg selv vil han merke. Her ser man da en gang med 5 soverom på hver side. Det viser mitt soverom da, som en... Trakt eksempel. Må skru på lyset den der. Det er lyset den der. Og en god lugar. Her er det koselig. Her er det koselig. Her har man da også en nødkniv. Det er klart at det begynner å brenne der. Så er det bare kniven som gjelder. Rett i teltet skjærer seg løs. Åsmund har ikke kniv. Nei. Ikke så farlig med meg. Nei. Så instruksjoner på når ting er, vet du. Frokost, det er koselig. Og her sover man såpass godt at man ikke engang hører bombalarmen. Frode spiser godt, tror jeg. Hvordan? Sånn ser det ut hele, hele dritten nå. Hele dritten. Ikke noe problem. Da skal vi gå på pizza-klappa, butikken. Og så skal vi se velferden etterpå.
Velferden er på, da, på en måte leierens bar. Diskotek. Deilig. Det var godt. På toppen av pizzasua der, vi sto på nyttårsaften og tok opp den fantastiske filmen og de fantastiske eksplosjonene. Det var 20 vel anvendte minutter med teip. Åh, man nesten sier. Her driver akanerne og henger i troppen og bygger et nytt kiosk og butikkbygg. Det blir fint. Det blir innmari fint. Du går med en afghaner om dagen i snitt. Flott, ja flott. Pizzasjappa er nå stengt da, men vi får kanskje glimt av. Det er innmari fint. Ja. Ja, butikken. Taxfree så god som noe med alt du kan ønske deg, sigaretter og sigarer. Hva koster en kartong røyk her? 11 euro. 11 euro. 100 lapp da. 100 lapp for en kartong røyk. Og vi har ikke smuglet noe. Vi tar med oss vår kvote, ikke noe mer. Nei. Vi er ikke med det. Vi tatt seg ut. Men det er klart, alt for dyrt å kjøpe gaver til dere her. Jeg er alt for glad i det til det, så nå skal vi bort på det markedet hvor vi lager kopi av alt det som er her, som er mye billigere. Der kom maten. Der kom maten. Hammer. Kan du vise hele utvalget? Det kan ta tid. Morten har heller ikke smuglet noen ting. Nei. Morten er den som har tappet seg minst røyk. Ja. Absolutt. Så, da skal vi gå til messeteltet. Ja, så gjør det. Messeteltet, sier du? Messeteltet er barn, eller det skjer. Det er alle damene gitt leid. Du kunne tro at messeteltet var messa, der man spiser. Ja, nei, nå tar jeg feil, vet du. Du gjør det, vet du. Vi skal selvfølgelig velferden. Vi skal velferden, det. Ja, det er her borte. Velferden. Her ser man da volleyballbaner, basketballbaner. Åsmund har brukt dette mye. Ja. Veldig mye. Så kjent god i sport. Til venstre har vi postkontoret. Og de sekkene der er den posten som skal med lag for logflighten vår i morgen. Brev til dere alle sammen. Og rett foran har vi sykestua, eller altså saniteten, som det heter i forsvaret da. Og der jobber det ingen fine damer. Spesielt ei er ikke fin. Nei. Som jobber der. Du har ikke tenkt på det hele tatt, men klart da. Her ser vi da messe i velferdsområdet utenifra. Flott liten mur med sofaer og... Der har Åsmund sola seg, og jeg har skygget meg. Ja. Her ser vi da skiltet Little Norway. Klassisk Hollywood-standard på det. Ja, visst. Nå blir det litt mørkt, for det er ikke så veldig lyset inne, men vi skal gjøre et forsøk. Ja, nightvision. Morten stoppet på postkontoret, han kjenner jo alle her. Da må vi prate litt med alle andre. Og snakke litt. Snakke litt, da. Toppe. Hallo gutter, sier han. Hei, hei. Hallo Hermansen. Hallo Hermansen. Det går bra. Her sitter de og ser på film. Det er barn, da. Det var masse god kaffe og... Alkoholfri øl. Ja, ja. Det er bare luksus hele veien. Hele veien. Har dere en tur inn der, så kan vi se hvor vi har sittet på Facebook og snakket med dere. Her er flott. Godt og varmt, ikke minst. Ja, godt og varmt. Og da prøver jeg her også å spille den første konserten den første kvelden. Ja, visst. Bordtennis? Det er gøy. Nei! På biljard. Her har det blitt utkjempet mange harde slag mellom Åsmund og meg. For vi har kommet til at du ansvarligvis... Det er ganske dårlig biljard. ...biljard-mennesken i verden. Er det fotball? Fotball? Flott. Og...
er kinoen da, vet du. Svarte skinnsofa fra Scheidar har gjort bra. Godt og varmt inne her også. Ja, det har jeg kanskje glemt å si, men overalt har jeg vært så lukter jo kloak da. Ja, bæsj. Bæsj, jeg tror det. Ganske bæsj. Beste bæsj. Helt frem på spillerom. Hæ? No shoes. Hva tar du dit? Det koselig. Ja, flott sted. Nei, nå må du ta det på beina. Nei, jeg skal ikke legge den her. Ja. Nei. Oh. Ureglementert atferd. Ja. Og inne på dette rommet her så var det en av oss, vi sier ikke hvem, som tilbrakt 4 timer I telefonen I går. Her da telefonrommet. Og der satt en av oss I går. Som telefonarbeider så kan jeg jo fortelle at dette da noen rekketelefonapparater som koblet opp via en IP-sentral til Norge, så når vi ringer hjem I Norge så står det 32, som om vi ringte fra Hønefoss. Det koselig da. Det koselig. Å få en sånn påminnelse, spesielt for Åsmund, selvfølgelig. Men også for meg som har bodd der I mange år. Synes det en glede. Koselig. Nei, koselig. Nå skal vi gå fra velferden til messa. Nå skal vi til messa, altså. Da kan vi gå ut til venstre her, kan vi se hvordan det ser ut ut til... Der vi sitter og sønner oss. Sønner og døtte. Det var litt åsakelig. Her har hun pyntet opp, vet du. Palmer og... Her det flott. Det flott. Det fint, Det utebarn. Flink til å gjenvinne søppel her. Her tar vi å sitte av. Kose oss. Jeg vil også fortelle at I den ene leiren I går, så var det en fyr som hadde fått et oppdrag av Armin. Det var å hente søppel med esel og kjære. Mm. Og ta det med seg hjem. Han sorterte det og solgte det han kunne bruke. Kan tenke deg det litt grann jobb. Med bare vannflasker, det jo kanskje 1 million I døgnet. Nå begynner det å bli svimmel, så nå går vi videre. Hello! Hello! Det nærmest vi kommer hus, da. Ja. Mye brukt. Mye brukt av soldaten her nede. Gå rundt seg selv på en måte. Så vi går snarve gjennom der, ja. Tror du det går? Det tror ikke jeg. Det tror jeg. Hva har du gjort før? Trust me. I know what I'm doing. Ja, visst det. Rock on! Morten pratt litt da, vet du. Han pratt litt. Det koselig det. Jeg kan gå gjennom her. Det var det jeg sa, vet du. Det gjerde der, vet du. Da går vi her da, vet du. Det juleposten. Svensk post. Kun svensk post. Det svensk, også norsk. Vet du hva vi glemte å vise den? Vi glemte å vise den med skjelter, da. Her et skjelter. Her skjelter. Gå inn her, da. Skjelter da dit vi rømmer hvis bombalarmen går, hvis vi hører den. Her kommer den ikke inn engang, så den sperret. Jeg tror det inngang her, tror jeg. Ja, men tro. Går du inn her? Vet du, det var en veldig kronglig inngang. Det ikke noen inngang på det skjeltet her. Nei, men det greit. Det I hvert fall sånn TV utenfra. Ja. Inne der så det benker, telefon og et par kasser med mat og spill og sånt til for det tar litt tid da. Og bomben av leieren her sønder og sammen. Det tar litt tid for den jo jævla svær da. Er svær. Foran oss har vi tyske ambulanser, det har vi fått før. Skal vi inn I messa, og messa et veldig komplisert system. For selvfølgelig må vi gjennom den samme håndvasken som alt annet. Når du kommer fra at du akkurat har gjort det, så må du fortsatt kjøre samme runden når du kommer inn. Så må du spise, og så må du gå ut på andre siden. Fy faen, vi skjønte ikke bæra, vi. Vi kom ikke ut her. Hva gjør vi nå? Ganske vanlig for Frode å ikke skjønne bæra. Kjøkkenavdelingen har sine kontorer, container og sånt bak her, lager og slags. Masse god mat. Enda en rutine. Forsvaret består av rutinene ute. Det å tørke av seg på beina før man går inn. Bruker man 3 piasava-koster uten skaft. Den siden. Og den siden. Og vipps! Gullene ren. Ja, det godt. Han kommer inn.
Det er amerikansk. Skriver på liste. George Bush, for eksempel. George Bush. Så nå kan Bush spise her. Finn i maskestasjonen. Ta den nå med. Ja, 15 sekunder. Det er lenge, altså, hva skal jeg gjøre i 15 sekunder? Jeg vet folk som får orgasme, jeg er på fortere tid enn 15 sekunder. Det er godt, det er godt. Så rein har da Frode aldri vært før, egentlig? Ja, han glitter. Tørke. Antivakk. Da er det selvfølgelig stengt her, blir gjøreklart til middag. Men her har vi da... Juletre. Nøtta. Ser vi at Imhals er i Sjelvrif, er klokka 10:50, mens på Koppang er den 10:01. Det er kanskje det morsomste grislaget i hele leiren. Her kan du få deg en late night snack med knekkebrød og brød og sånn da, vet du. Altid tilgang til mat. Her ser vi fra mellom 5 og 8 om morgenen. Her blir det de fineste retter om en liten time. Her pleier vi å sitte og spise. Her følger vi. Ligner til forveksling litt messeteltet er inne. Her har de da dekket på et bord til frivillig tvang. Det er klart med duk og flagg. Det er jo hyggelig når de kommer. Nått. Det kan jeg også fortelle at vi spurte i går når vi skulle ut på denne vanvittige transporten. Den krever så sinnssykt mye forberedelser når vi skal på jobb. Så sier vi, vi føler oss som vipper vi. Men da får vi klar beskjed fra Anders Vårmann at vi er ikke vipper, vi er pakker. Det er godt. Livet er ikke verdt, vårt liv er ikke verdt mer enn hans. Ja, da trodde du lyst på litt saft, ser jeg. Nei, det smaker... Saft. Ok, nå kommer det trykket, vet du. Jeg skal gå ut, vet du. Der. Skulle tro du skulle gå ut her? Nei, det er feil. Nei, vi går ut. Ha! Ha! Da er vi ute i et nytt rekreasjonsserie. Det er i hele tatt feriefeeling her. Feriekoloni, eller? Ja, det er det. Så, sånn er det. Nå går vi tilbake til der vi startet, og så har vi tatt dere på en rundtur i vår sti da, innenfor Camp Nidaros i Afghanistan, Mazar E. Sharif. Sheriff. Flyplassen, så i Lønde. Og der. Dit skal vi reise i morgen tidlig. Lokal tid. Kjøre fly til Gardermoen. Her ser vi bilparken. Opp under tak. Dette er altså en transport- og logistikkavdeling for resten av NATO-styrkene i Afghanistan. Så her går posten gjennom. Alt materiell blir kjørt hit og ut og spredt utover. Det er rett og slett en distribusjonssentral. Det er ingen kjempende soldater her, det er ingen telemarksbataljon. Nei. Alle går med pistol da? Alle går med pistol. Glock i leiren, med magasin, men magasinet ute. Ut av leiren, magasinet inn. Og ladegrep. Og jammer på. Og jammer på. Jammer er viktig. Og er en frekvensødelegger. Det gjør at ingen folk kan bruke radio, eller trigge bomber for eksempel med UOF-signaler. For eksempel. Nå begynner det å bli kjøligere her, nå er sola på vei ned, og... Da er det genser der. Nå er vi på med college-genseren, vet du. Ja, ja. Frys litt. Oi. Ja. Uff. Og der har vi... Vi kjørte da, jeg så det. Hansa Jeep har en død som veier omtrent like mye som meg. Og vel så det, vel så. Vil jeg tippe, et par hundre kilo. Bare døra, ja. Ja. Så omtrent så mye som Frode. Ja. Da kan vi gå her. Du tar da bassen til Morten oppi her i ja, forrige døgn, det var veldig bra. Morten blir. Han er Morten kjempebli. Han blir fort bli. Ja, Morten har vært veldig bli hele tiden. Og ikke blitt noppa heller. Nei. Og vips! Når vi skal ut, så bare kjører vi bilen fram der, og så tar vi litt til høyre, så er vi ute. Og vi er tilbake ved Camp Nidaros. Vi har koset oss veldig i Afghanistan, altså vi har det. Det er mindre slitsomt å reise hit, i krigen, enn det er å reise til syden med familien. Jeg må bare sies ikke at det er så slitsomt det, men det er jo mindre slitsomt her. Slapper av med gode kompiser og sånn. Så, for å ha det riktig godt, så snakkes vi kanskje i morgen på turen hjem, og Anders kommer sikkert å skyte en tape med konsert i dag også. Vi får nok å redigere. Ja da. Ha da, Åsmund. Ha da. Well, if you come down to the river,
Guys!